Ja. Hallo, det er Mutter'n. I dag tenkte jeg skulle eller framover tenkte jeg skulle prøve å gjøre noen tutorials på enkelte builds i Team Games. Og i dag så har jeg lyst til å ta for meg Proxy Marauder til Terran. Dette forutsetter at denne bilden forutsetter at du kan bruke den når dere er på shared base, du og teamet ditt. Det vil si at dere er innenfor samme base, har en felles ramp, eller er på et felles sted lukka inne sammen. Det går sikkert altså an å gjøre det på maps hvor teamet er splitta, men jeg vil ta for meg maps hvor man faktisk er sammen, da. Så du starter med Terra, selvfølgelig, for å bygge Marauders. Bildet går litt som det her. Det er sikkert en raskere måte å gjøre det her på, men dette er den måten jeg gjør det på nå. Du starter med å bygge server i hovedbasen din. Og begynner å bygge spiderpod på når du får den niende serveren. Der. Så bygger du en SV til i command-senteret ditt når du får 50 mineraler. Og idet du begynner å bygge den SV-en, så går du ut med en annen SV. Dette er for å sette ned en proxy-barracks. Som hvis du bygger en barracks så nærme fienden som mulig uten at den blir oppdaget. Det er for å kunne treffe basen med et angrep mye tidligere enn vanligvis for du ta og for å bygge units i din egen base og gå over til den andre basen. Mens den SV-en går bortover for å bygge en barracks, så lager jeg to SV til i command-senteret mitt. Setter ned barracks på 150 mineraler. Og bygger en SV til i command-senteret. Prøv å gjøre det timet akkurat som når du har 150 mineraler, så setter du ned barracksen nøyaktig på et sekund. Når den 13. SV-en er ferdig i command-senteret, så bygger du en refinery. Og når refinery er ferdig, så tar du to SV-er fra mineral line din og setter det på gassen. Så jeg husker at du har max set rate på refinery. Idet barracksen din er ferdig, så starter du med å oppgradere orbital command på command-senteret ditt. Og sette ned Tech Lab på barracken din. Og da skal du også ha ca. rundt 150 mineraler, slik at du kan bygge en ny barracks med en gang ved siden av den andre barracken. Jeg pauser litt her nå, for det er viktig med rekkefølge. Det er veldig viktig at du gjør det slik at det treffer på best mulig måte, men når add-on, altså når checklaben til den første barracken er ferdig, så starter du den første moroderen. Da ligger du på rundt 50 til 70 mineraler og rundt 30 gas. I neste øyeblikk nå, når du får 50 gas, så starter du concussive shells, som oppgraderer attacket til moroderne. Slik at det målet det treffer, som ikke er en massive unit, det beveger seg mye langsommere. Og det er en stor fordel for moroderne. Slik at du kan Dette er faktisk egentlig god mikrotrening hvis du vil teste ut litt med Terran ground units. Skal vi fortsette videre? Complete. Upgrade complete. Når andre barracken er ferdig, så setter du ned Techlaben på den andre barracksen din. Og vanligvis når den første moroderen er ute, så vil du starte en til. Men egentlig, her kan du egentlig velge lite grann. Vanligvis i det pushet her, så anbefales det å starte angrepet rett før Concussive Shells er ferdig oppgradert. Men jeg liker å vente til du har ca. 2-3 Marauders ute. Slik at det er mer safe på å kunne micro det som eventuelt står i rampa til vinden her.
Det viktigste er at du egentlig ikke mister de to første med råderne dine, samtidig som du ikke må bli supply-blokka. Derfor fortsetter jeg å bygge supply med SIV som jeg sendte ned for å bygge proxy. Proxy barracks. Du kan også bruke SIV-en til å ta med deg i angrepet og bygge bunker rundt for mer beskyttelse av moroderne dine, men jeg liker bare å masse opp moroders og gå på. Dette pushet her er faktisk ganske greit med, hvis du spiller med en ally som, har, som er Zerg, og så kan gå Ling-Bling. Og der angrepet betreffer basen til fiendene på rundt 5 minutter. Selvfølgelig i Reaperen her nå, eller i den gamen her, så spiller jeg mot data på Very Easy. Det vil selvfølgelig være annerledes når du spiller mot ordentlige spillere, for de vil mest sannsynligvis måle igjen med Supply Depot, eller Pylon, eller de vil ha noe mer rampa enn bare Marines selvfølgelig. Men det viktigste er at du fokuser med moroderne dine på Supply som står her, hjemme til andre bygninger, for å få inn linksa til den som er på laget ditt. Flytt bakover det som måtte ta mest skade, og fortsett å pumpe inn mer styrker. Ja, da håper jeg du har lært litt av det bildet her og prøver. Det tar noen ganger før du sitter ordentlig i fingrene og før du kan bildet utenatt, men etter hvert som du mestrer det, så kan du merke at det går mye bedre, og det er egentlig faktisk moro å knuse en base med Marauders på den måten, fordi det er så veldig effektivt, i hvert fall i Team Games. Jeg har ikke prøvd det bildet her hjemme igjen, og det er ikke anbefalt å gjøre det heller, siden Marauders blir veldig fort kanter av andre ting, og hvis han andre går for eksempel speedlings, så løper han bare forbi, og så er det basen din ødelagt. Så bruk det i team, for da har du i hvert fall en ally som kan backe deg opp. Yes.